Etter seieren i Melodi Grand Prix har karrieren til Alexander Rybak tatt fullstendig av. Og Alexander Rybak, velkommen hit. Takk skal du ha. Veldig koselig. Det er tre Gøy. Uker siden du vant Melodi Grand Prix. Og ja. Mange vil nå ha en bit av det. Hvordan er det? Det skal absolutt la seg gjøre det. Å få en bit av det. Ja, ja, ja. Og det er jo, jeg er jo, det er jo så et stort privilegium da, å få lov til å være gledesspreder. Fordi jeg har jo opplevd å være gledesdreper på ungdomsskolen og sånn. Der var jeg alltid sånn kjip mot folk. Ja. Så nå prøver jeg å gjøre godt igjen. Nå er du gledesspreder. Ja, ja, ja. Hva gjør denne oppmerksomheten med deg? Som personen, tror du? Heldigvis så har jeg jo opparbeidet denne oppmerksomheten i noen år. Og i løpet av de årene så har jeg virkelig bestemt meg hvordan person jeg er. Fordi det er mye lettere å få fram et budskap når man først vet hva budskapet er for noe. Og jeg har bare lyst til å, som sagt, bare være artist midt oppi det her. Det er så mange som spør meg om politikk, og hva synes du om ditten, og hva synes du om datten. Men jeg har mer enn nok meninger når det gjelder musikk, som jeg har lyst til å få fram til Norge. Men du sier du har bestemt deg for hvem du er. Ja. Hvem er du? Jeg har jo et veldig stort idol, da. Og det er jo en fiktiv person. Det er David Palmer i 24, og har hørt om den serien. Ja, ja, ja. Har du sett den? Ja, jeg har sett den. Ja. Ikke sant? Og der er han president. Ok, nå skal ikke jeg drive og skryte på meg en rolle her, men han er president, så har han mange rådgivere. Noen ønsker han godt, andre ønsker han vondt. Men alle er rådgivere, og han samler sammen alle de tingene. Og så gjør han opp meninger, og så bestemmer han seg for noe. Og sånn føler jeg at sånn har jeg også lyst til å operere. Jeg har jobbet alt for mye for at andre folk skal være kreative på mine vegne. Det er én person i verden som får lov til å være kreativ. Og det er, altså, på mine vegne. Hvem er det? Ja, og det er P. Sundnes. Han er den eneste som virkelig har skjønt meg. Latt meg få kontakt med verdens beste management. Det mener jeg virkelig. De er helt fantastiske. Det er han som kom med ideen om hvordan Frikar skulle danse og sånn. Ellers så har jeg bare måttet krangle meg gjennom i denne bransjen her, fordi det er alt for mange folk som tenker tradisjon. Hver gang jeg fikk lov til å spille konsert på Barat Due, så sa jeg, ok, men da skal det være sånn og sånn og sånn og sånn. Men de sa, nei, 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 det går ikke. Fordi det er jo ikke sånn det gjøres. Fra nå av er det sånn det gjøres. Og så er det applaus, ikke sant? Og tenker, wow, at du tenkte det, så bra. Men neste gang jeg prøver med en idé, så sier folk at ja, nei, men det er ikke sant. Og så folk glemmer suksessen min med en gang. Med en gang jeg kommer med en ny idé, så tenker folk, nei, er det så lurt da? Så bare, ja, men vær så snill. Jeg har til og med noe å vise til. Bare, nei, jeg tror ikke det. Kjempesjansen, ikke sant? Nei, Alexander, syng. Nå er du heldig å komme på TV. Syng en sang folk vet om. Ikke syng din egen sang. Bare, jo, men det er storband. Det er ikke så mange som har sansen for storband. Bare, jo, hør på meg. Jeg har en idé. Du må stole på meg. Ikke sant? Alle var imot meg. Men jeg gadd ikke å høre på dem, fordi tradisjoner er noe av det grusomste som finnes. Stryk den. Det finnes mange fine tradisjoner. Ja, ja. Men tradisjonene, det er de som har jobbet mot meg her i livet. Ikke sant? Og kjempesjansen. Jeg vant kjempesjansen med en helt ny sang, storbandsang. Og alle klappa. Ja, ja, kjenistrek. Med en gang jeg gjorde noe annet, skal jeg melde meg på Grand Prix. Nei, du har ikke Grand Prix-stjerne. Jo, vær så snill, tro meg. Jeg har en idé. Har en plan. Og sånn at du føler at du må slåss for ideen din. Det er eneste gang. Ikke sant? Okay, ja, ok, Grand Prix. Ja, ja, men gjør noe jazz da. Det er det du er god på. Du er jo sånn jazzgutt. Ja. Nei, jeg tror ikke det er ikke det som passer best for Grand Prix. Jo, det gjør det, Alexander. Nei.
Ikke sant? Ok, ja, men da kan ikke du komme gråtende tilbake til oss etterpå. Men jeg trenger ikke å komme gråtende tilbake til jeg har vunnet Grand Prix. Ja, og du vant seg internasjonale Grand Prix. Og nå det igjen, ikke sant? Og alle folk vil meg vel, men de stoler ikke på meg. Jeg 23 år, jeg en liten drittunge. Jeg har jo ingenting jeg skulle sagt, ikke sant? Nå, sånn som på rådhusplassen nå. Det folk som kjempeflinke til å jobbe med det showet, som har allerede lagt en hel plan for meg. Men jeg skulle ønske at de hadde spurt meg først. Hva din idé? Hva vil du gjøre? Jeg ville gjøre noe helt annet enn den der nye singelen min, fordi det passer jo ikke i rådhusplassen. Der vil folk ha liv. Så jeg foreslår jo gåte, ikke sant? Det min største barndomsdrøm, å spille springleika av gåte på rådhusplassen. Og da spør de igjen, hvorfor det? Så nå må jeg prøve å bevise dem det, ikke sant? Og folk... Altså, jeg sikker på at helt til jeg blir 60 år og regnes offisielt som en mann som har levd livet, da kan kanskje folk begynne å stole på meg uten at jeg må hele tiden bevise. Men tror du ikke at folk stoler på deg nå? Du har vunnet Grand Prix. Nei, jeg må krangle meg gjennom hele tiden. Fortsatt? Ja, det det som så at folk så tradisjonelle og bundet av... det liksom... når jeg skal spille Bergrosa på en sånn pressekonferanse, så rett etter at folk klapper, bare ja, så bra at du med på pressekonferansen. Ta Fairytale. Nei, ta Bergrosa. Ikke sant? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor er det sånn? Ja, men vær så snill. Kan ikke dere stole på meg? Jeg skjønner. Vi skal fortsette med dette her, men først skal vi se noen glimt fra ditt musikalske liv. Takk. Never know how much I love you. I never know how much I care. Tell me when I am losing my mind. Somewhere beyond the sea. Fairytale skal til Oslo Spektrum. Velkommen til finalen i Melodi Grand Prix. Jeg gleder meg så sinnssykt til å reise til Moskva nå. Fy flate, altså. I don't care if I lose my mind. I'm already cold. Vi prøver å spille kassen. Spasibo. You deserve it. You deserve it. Ja, liker du oppmerksomheten? Mye oppmerksomhet? Jeg liker oppmerksomhet hvis det oppmerksomhet for noe godt jeg har gjort. Mm. Men jeg liker å ha kommunikasjon med folk. Og jeg blir alltid litt sånn stresset når jeg vet at jeg skal på et sted hvor jeg... Sånn som Gardermoen da, jeg visste virkelig ikke... Jeg mener det, jeg visste virkelig ikke at det kom så mange. Jeg håpet at det kom akkurat passe mange til at jeg kunne hilse på hver eneste. Jeg elsker å hilse på hver eneste. Fordi det er noe med at når folk kjører et sted for å hilse på meg, så må de jo få lov til å gjøre det. Men jeg skjønte jo at det var... Da jeg var på Gardermoen, da skjønte jeg... Det første jeg tenkte var... Ok, hvor mange barn kommer til å bli skadet i dag? Jeg var virkelig livredd. Og det faktisk noen som jeg får, mamma får jo mailer da. Det mamma som må ta på alle de mailene fra mødrene som har barn som fikk albu i ansiktet og sånn. Ikke meg, men av folk som, det var så mye press. Så nå skriver jeg autografer i hui og hast til alle som, alle som ble skuffet da, på Gardermoen. Men jeg skriver jo strengt at autografer til alle som skriver brev til meg. Det noe, ja, men jeg må nyte... Ja, men tenk deg ned da. Jeg har ett år, kanskje to år, med denne voldsomme populariteten. Etter hvert kommer jeg vel til å flytte på en hytte og skrive filmmusikk eller et eller annet sted og sånn.
jeg har ikke lyst til å... Jeg håper i hvert fall at jeg ikke blir så høy på meg selv, at jeg prøver å være 40-idol når jeg 40, liksom. Så, men mens jeg i denne situasjonen nå, så har jeg bare lyst til å skuffe færrest mulig folk, da. Mm. Men du sier at du regner med et par år, at du skal liksom leve med denne suksessen, så skal du gjøre noe annet. Er det for mye? Nei, jeg vet ikke. Hva tror du? Nei, jeg klarer absolutt et par år. Ja. Og jeg vet at det blir jo ikke sånn at plutselig så er jeg ukjent. Nei. Det kommer til å ebbe litt av. Så kommer jeg til å lage... Jeg har lyst til å drive med musikk, jeg. For jeg kommer til å lage mye større musikalske ting enn den Grand Prix-låta. Ja. Men jeg kommer alltid til å bli så populær igjen. Ikke sant? Ja. Du spilte litt før vi begynte her. Ja, klart. Jeg har funnet ut at man kan bruke fela som en gitar. Og ja, det kommer ikke sånn alt for fin lyd ut av det, men det funker faktisk, det litt sånn... det sånn sjekketriks, egentlig. Det begynte som det. Men så kan man... Sånn som den sangen som jeg lagde da, om hun jente jeg ble forelsket i nå for noen måneder siden, og jeg absolutt ikke burde bli forelsket, ikke sant? Så skrev jeg en sang om henne, og nå som vi ikke er sammen lenger, så tenkte jeg, ok, da får vel resten av Norge høre det nå. Så går det sånn her da. Suddenly I'm famous and people know my name. I got a thousand girls just waiting and therefore it's a shame that my heart has been captured by your funny little smile. And finally I'm happy if only for a while. People call me stupid for treating you like a queen, but I don't even worry, 'cause you're my unforeseen. And I hope that you'll be with me, if only in my dreams. But here you are next to me, and you're glad, or so it seems. And I don't know for sure where this is going still. I hope for more and more, 'cause who would know that you would treat me like a boy and I treat you like a girl in this funny little world. Yes. Dette denne perioden her, musikalsk, den skal du holde på med et par år. Hva kommer etter det? Hva ser du for deg da? Jeg skal jo helst bruke... Jeg har jo gått klassisk skole veldig lenge da. Jeg har jo lyst til å ha så allsidig karriere som mulig. Lage en musical, hvorfor ikke det? Ja. På tide, er det ikke det? Ja, jo. Har du noe i det? Nei, det hadde vært typisk med... Jeg tror det bør være barnevennlig, fordi jeg har innsett nå at min største publikumsgruppe er jo de mellom 0 og 20. Men, og selv de over 20, ikke sant? Jeg har jo mange som skriver brev til meg som er 80-90 år, men selv de er jo barn. Ikke sant? Så jeg har bare barnslig publikum. Det er noe med seden min. Hvorfor tror du, hva er grunnen til at det bare er enten femmere eller enere? Mm. Det er fordi enten så, altså hvis man tenker på det som en imponerende CD, så er det ikke noe imponerende i det hele tatt. Det er jo veldig enkle sanger som taler til ditt indre barn. Ja. Så hvis man ikke har sitt indre barn i seg lenger, så skjønner man ikke noe av det. Hvorfor tror du liksom den treffer barn og ungdom så veldig godt? Det er vel fordi jeg ikke har utviklet meg så veldig vokabularmessig, kanskje, på engelskfronten. Også samtidig som at melodiene er veldig enkle. Mm. Alt er veldig enkelt. Jeg har veldig mange mottoer jeg lever etter, men det viktigste mottoet er at gi folk det de vil ha. Og av og til... Gi folk det de vil ha. Ja, men av og til så er det også viktig å
gi folk det de ikke visste de ville ha. Ja. Sånn at du skal du misjonere litt? Ja. Og det, ikke sant, albumet mitt, det jo ikke en eneste rød tråd. Nei. Fordi jeg måtte, når folk skjønte at jeg skulle lage album, og etter hvert som jeg ble kjent i Europa, så russerne ville ha en russisk nostalgisk CD, nordmenn ville ha en litt sånn optimistisk sommer-CD, barna ville bare ha noe å danse til, tenåringsjentene ville ha en veldig enkel melodi som de kunne synge etter, radiostasjonene ville ha enkeltproduserte ting, klassiske lærerne mine ville at jeg skulle helst vise min klassiske side, mens folkemusikerne ville ha folkemusikk. Så du viser litt alt? Så der måtte jeg bare innfri. Ja. Du, for jeg spørre deg, hva betyr dine russiske røtter i musikk? For det første så det en veldig sterk kultur Russland har, som veldig få land har, og det den klassiske kulturen. Mm. Det Rachmaninov, Tchaikovsky, liksom det russiske tungsinnet, da, kan man si. Og det jeg har i blodet, det vel melankolien og nostalgien. Altså, alle har jo melankoli og nostalgi i livet, men jeg nyter det. Gjør du det? Det det som med russere. Det eneste at jeg ikke drikker vodka mens jeg nyter det. Det det eneste med meg. Men ellers så jeg veldig typisk russisk at når jeg først trist, så elsker jeg å være trist. Jeg skriver en sang eller to. Men russere blir litt sånn... De kjeder seg litt når alt veldig fint. Og der kommer norske siden min inn, ikke sant? Mm. For jeg elsker jo i hvert fall å ha det godt. Ja, og det særpreget i Norge. Ja, ja. Der man kan, hvis man skal si musikalsk, altså, hvis du ser nøye etter, så 80% av alle sangene som skrevet i Norge, av sånne viser, det jo i dur. Ja. Ikke sant? Selv om det er en trist sang, og handler om noen som har mistet kjæresten sin eller sånn, så minnes man på ved at det går i dur, at livet likevel, livet går videre, og det fint å leve. Mens 98% av alle sangene i Russland går i mål. Mm. Og det fordi man skal minne på at selv, og alle, det mange glade sanger, men de går i mål likevel, fordi man minnes på at livet ganske kjipt. Ja, akkurat. Hvem setter du høyst av de klassiske russiske komponistene? Tchaikovsky. Rachmaninov. Kan du gi oss et lite eksempel? Av Tchaikovsky? Nei, altså... Eller? Men det finnes så mange andre komponister, ja. Da. Bach helt fantastisk for fiolinister. Ja. Vi har... Hvorfor? Fordi man trenger ikke noe... Som fiolinist så trenger man ikke noe annet rundt seg. Sånn som Mozart, det jo... for orkester og sånn, men da føler man nå som man har kommet så langt som man har nå i 2009, så føler man at det mangler litt som et trommesett. Så Mozart for enkel? Ja, Mozart litt sånn popmusikk uten trommer, men så samtidig så har Mozart skrevet det nydeligste stykket som finnes i hele verden, som Requiem. Hva spiller Requiem. Du for oss nå? Men nå det Bach. Nå det Bach. Uten å forvirre dere mer. Jeg må ikke forvirre. Ja. Utdrag da, av
Chacon av Bach, som jeg spiller på nest samtlige klassiske konserter som jeg med. Men får jeg spørre, hva slags musikk lytter du helst til? Melodiøs. Hva vil jeg si? At hver eneste sjanger i verden er en gave fra Gud. Det bare ikke alle som er gode representanter for sjangeren. Ja. Ikke sant? Når du hører på rap for eksempel, så hører du helst på Eminem eller Klovner i kamp. Fordi det er ikke noe vits. Altså, når det finnes bra rap, hva er det vits med å høre på dårlig rap? Mm. Ikke sant? Når du hører på country, Willie Nelson. Det er selvfølgelig, altså alle skal få lov til å prøve seg. Men aller helst skulle man jo hatt bare bra eksempler av hver eneste sjanger. Mm. Sånn at det ikke skulle bli noe sånn der kritisert og bare så teit som hører på rock. Mm. Hva setter du aller mest pris på av norsk musikk? Du sa at du kunne tenkt deg å spille Ole Bull. Ja, nå svarte du jo på. Ja, men er det Ole Bull som du setter høyest i norsk musikk? Ja, norsk klassisk musikk. Ja. Så er det Ole Bull. Hvorfor det? Fordi han var en veldig stor mannskal fyr da. Men han fikk lov til å være det, fordi det var liksom fortjent. Fordi han førte faktisk Norge inn på verdenskartet. Det er han som begynte med å framheve norsk folkemusikk. Ikke sant? Han fikk jo hva heter nasjonal scene i Bergen. Det var virkelig første store kulturelle stedet som vi hadde. Han fikk i gang Ibsen, Bjørnstjerne Bjørnson. Nei, folkehelt. Mm. Men du vil spille filmen om Ole Bull? Ja, jeg skulle gjerne gjort det. Ja. Det er jo jeg er kanskje litt for mørk og snakker litt for østlandsk, men ja, kanskje hvis jeg virkelig hadde gått i hardtrening i noen år. Kan du gi oss et eksempel på noe av Ole Bull? Ja. Ja, det er jo Norge da, et nøtteskall. Så Seter jentene søndag, for eksempel, som er her. Nesten nærmest liksom se kua liksom gå over gresset på en måte. Ja. Hva betyr musikk for deg, hvis du kan sette ord på det? Det er rett og slett intet mer og intet mindre enn en stemningssetter. Av og til så har man så utrolig lyst til å være glad når man er trist, eller man har så utrolig lyst til å bare føle et eller annet. Man har så lyst til å bli forelsket i kona sin igjen. Og da er det kanskje ikke det lureste å høre på Eminem akkurat da. Ikke sant? Så da, det finnes noe musikk for, altså musikk har, hvis man bare vil, så kan musikken virkelig bringe fram de følelsene du har lyst til å ha. Mm. Gjør det for deg? Ja. Mm. Absolutt. Man det jeg enda ikke har å forstå meg på er liksom sånn, det finnes folk som går for å høre på yndlingsartisten sin på festivaler, og så er det folk som går på festivaler for å høre noen artister. Ja. og da skjønner jeg enda ikke hva man får ut av å bare høre på de konsertene når man ikke engang om artistene. Men selvfølgelig, det er jo samholdet da. Det er jo kjempefint. Og jeg for all del, jeg synes det er veldig koselig med festivalen. Men
all hver gang jeg blir spurt om å være med på en festival, altså sånn, som publikum, så spør jeg, så sjekker jeg alltid, ja, ok, men da skal vi se hva som det beste bandet der. Mm. Ja, men jeg kan bare på fredag. Ja, men hvem det som spiller på fredag? Jeg vet ikke. Man må jo finne ut hva man skal høre på. Ja. Du har alltid hatt en veldig disiplin. Du har øvd mye, helt fra du var en liten gutt. Mm. Har du den disiplinen ennå? Greia at som klassisk kid, så har jeg fått inn i blodet at man må øve 2 timer hver dag. Ikke sant? Og det gjør du fortsatt. Og det gjør jeg ikke fortsatt. Det gjør du ikke fortsatt. Jeg har ikke øvd på ordentlig, og så har jeg ikke øvd de siste 7 månedene. Hva betyr det? For meg, altså det var jo et marer. Altså det er et eller annet som, hvis man skal dra det veldig langt, så det er nesten som å liksom være drugavhengig liksom, og ikke få den rusen man må ha. Men etterhvert så har jeg lært meg at nei, jeg øver faktisk hver dag. For jeg går gjennom ting i hodet, jeg spiller med bandet, jeg spiller konserter. Greit, jeg har ikke tid til skala lenger. Men den tid kommer forhåpentligvis igjen. Ikke sant? Mm. Man må bare være fornøyd. Altså, så lenge man jobber, så lenge man gjør noe, så må man bare være fornøyd med seg selv. Ungdommer som er lei seg og har dårlig selvbilde fordi de sender inn demo på demo og ikke får noe svar fra plateselskapene. De burde ikke være lei seg. De burde være stolte av at de faktisk ikke bare sitter på sofaen og ikke gjør noe. Føler du at du har måttet gi avkall på mange ting for å komme dit du er? Nei. Det eneste jeg ga avkall på, uten å vite det engang, det var min første og største kjærlighet. Du snakker mye om kjærlighet, og du synger om kjærlighet. Ja. Det er jo... Nei, det er vel mye følelse i meg, da, for denne... For det er jo ikke for hva som helst, men jeg blir veldig rørt av altså Titanic, ikke sant? Eller The Notebook. Det er sånn som jeg gråter, da, rett og slett, fordi jeg... setter meg så veldig inn i de menneskekjedene. Og jeg kan ikke være trist for å ha gjort det slutt med hun jente, fordi det har tydeligvis vært en skjebne i det. Ja. Vi nærmer oss slutten. Vi var inne på det i sted. Hvordan ser fremtiden din ut? Hvis du skal prøve å gi oss et bilde. Hvis jeg skal få lov til å bestemme, så skal jeg... Og det skal du jo. Ja. Vel. Ja. Fremtiden min ser ut slik at jeg nå skal gjøre mange konserter i sommer, som jeg ikke skal la folk avlyse. Nei, det var litt av en overraskelse. Jeg skal etter hvert ta meg litt fri, hvor jeg skal få lov til å tenke hva er mitt neste prosjekt. Jeg er ganske sikker på at en eller annen gang så kommer jeg nok til å havne i barne-TV. På hvilken måte, det vet jeg ikke ennå. Og så har jeg veldig lyst til å være med og bidra til å... Etter hvert så kommer det et nytt talent, og jeg blir liksom gammel nytt. Men da har jeg lyst til at jeg skal være med på å oppdage det nye talentet. For det er på en måte livets gang. Det er livets gang. Ja. Alexander Rybak, tusen takk for at du kom hit. Kjempekoselig. Takk skal du ha.